Velkommen til Mallorca, vårt første og kanskje mest populære feriereisemål gjennom tidene. Barnefamiliens klare favoritt er Alcúdia på nordsiden av øya. Her, midt på den fineste sandstranden i hele Sunwings verden, ligger Sunwing Alcúdia Beach, et sant ferieparadis med en suveren beliggenhet. Hotellet ble i Sverige kåret til beste familiehotell på Mallorca, og fikk i 2015 utmerkelsen Stora Barnsemesterpriset. Sunwing Alcúdia Beach har ikke mindre enn tre herlige bassengområder som passer for både store og små. Det største barnebassenget har også en babyavdeling for de aller minste under tak. For de fleste er det naturligvis stranden som gjelder. Bred som en fotballbane og over en mil lang innbyr den til late dager i solen. Sanden er finkornet og kritthvit, vannet er krystallklart, og her er det så langgrunt at selv de små barna kan gå ganske langt ut. På Sunwing Alcúdia kan du velge mellom 9 leilighetsbygninger. Her finner du leiligheter for enhver smak og familiestørrelse. Alt fra Lollo og Bernie-suiter med lekent design og Happy Baby-leiligheter med inngjerdet terrasse på bakkeplan, til Big Family-leiligheter med plass for opptil 8 personer. Alle leilighetene har balkong eller terrasse. Mange har også havutsikt. Sunwing hadde ikke vært det samme uten våre populære maskotter Lollo og Bernie. Sammen med de dyktige aktivitetsvertene tar de barna med på mange spennende eventyr. Lollo og Bernies miniland ligger rett ved siden av barnebassenget. Her kan barna leke, tegne og se film. Ved miniland ligger det også en inngjerdet lekeplass, delvis beskyttet mot solen. Eldre barn og ungdommer har sin egen teen lounge, hvor de kan være med venner, spille PlayStation, se på film eller delta i ulike aktiviteter. Voksne som føler behov for å røre litt på seg, har også flere muligheter til det. På Sunwing Alcúdia trener du helt gratis i vårt velutstyrte treningsstudio med havutsikt. Du kan også benytte deg av gratis gruppetreningstimer. Dersom du foretrekker å trene på egen hånd, kan resepsjonspersonalet hjelpe deg med forslag til fine sykkel- og løpestier i nærområdet. Sykkel får du leid på hotellet. Som en perfekt avslutning på en dag på stranden eller i turløypen, anbefaler vi en behagelig spabehandling i Sunwings eget spa. På Sunwing Alcúdia Beach kan du spise god mat fra morgen til kveld. Frokostbuffeten inneholder alltid frisk frukt, nybakt brød, gode juicer og nylaget kaffe. I lunsj- og middagsmenyen finner du både internasjonale retter og lokale spesialiteter. Barn under 12 år spiser alltid gratis fra Lollo og Bernies buffet, ifølge med en betalende voksen. Vil du ha det ekstra komfortabelt i ferien, kan du bestille all inclusive. Når mørket senker seg etter en dag i solen, blir det minidisco for de aller minste. Og deretter inviterer Sunwings showteam til underholdning fra scenen. Eller du kan ta med deg familien, og kanskje litt takeaway-mat fra restauranten, ned på stranden og la omgivelser og solnedgang stå for kveldsunderholdningen.